Det er på tide med en ny house tour, og herregud, den house touren jeg hadde sist, den tok jo helt av. Jeg vet ikke hvor mange views det er på den nå, men det er ganske mange, og det er 3,5 år siden. Ha det i bakhodet når jeg viser dere nå hvordan huset mitt ser ut nå, så kan dere tenke at det er 3,5 år siden hun flytta inn her. Noe er fortsatt likt, det er ganske mange ting som jeg har beholdt fra den tida, men jeg har også ganske mange visjoner om å bytte ut ting. Jeg tenker egentlig at vi bare kan starte, vi står i gangen min nå. Jeg har jo heller ingen til å hjelpe meg å filme den her, så jeg må liksom bare bruke stativet mitt. Så når du kommer inn til meg, så er det her det første du ser. Du ser gangen, du har et stativ her hvor man henger jakker og så videre, og så har jeg et skostativ på gulvet. Det er jo her jeg har lyst til å ha et helt nytt skap, så man kan liksom plassbygge inn her, så jeg får dekket det til. På det rommet her så er det vaskerom og gjestebad. Følg med meg inn på mitt vaskerom. Det jeg har gjort her er at jeg har bygd, det her er egentlig kjøkkeninnredning, jeg har bygd kjøkkeninnredning hele veien her, så jeg liksom skal ha alt lockt. Jeg liker ikke å se noen ting. Og så har jeg tørketrommel og vaskemaskin der. Her har jeg bare fått en glassmester til å lage et speil som vil liksom passe perfekt her inne, så når eventuelt folk sover på rommet ved siden av der, så kan de bruke det her som bad. Inni skapet her har jeg egentlig bare bygd inn, det der er vel ventilasjon, og inni der er det varmtvannstank. Jeg har et lite bord her til gjester, så de liksom har Q-tips, og de har pads, duftpinner, et lys. Og så er toalettet her, så sånn ser egentlig hele vaskerommet mitt ut. Jeg tenker at jeg kommer til å fortelle dere liksom underveis hvor ting er fra, ting som jeg vet at dere har spurt om veldig mange ganger. Flisene her er de samme flisene som jeg har på badet oppe, vi kan snakke om de når jeg kommer dit. Innredningen er fra og er satt opp av systemkjøkken, samme gjelder liksom plate, altså alt det her er bygd av de. Så ja, jeg tror egentlig det her er vaskerommet, vi går videre. Når du kommer ut av vaskerommet, så ser du egentlig rett inn på gjesterommet. Det her er jo blitt et roterom. Dere har kanskje sett det her før også, men her har jeg egentlig bare en seng. Det her er senga jeg hadde når jeg var yngre. Så her har jeg liksom ikke brukt noe særlig energi. Jeg har noen hyller inni her som er fra, jeg husker ikke, IKEA eller noe sånt nå. Og så har jeg et bilde her som er fra Eikholtz. Jeg synes det er litt fint her inne, for du har litt sånn sorte detaljer. Men jeg kunne absolutt gjort mer ut av det rommet her, hvis jeg hadde hatt tid og energi til det, men det har jeg ikke. Oppå skapet mitt så har jeg bare masse bokser fra Clas Ohlson. Det skapet her inneholder mye rart, men det er liksom skapet jeg har verktøy i. Og litt sånn, jeg tror det også er fra IKEA, og resten her er bare et roterom. Skal jeg være helt ærlig, så tror jeg ikke det er en eneste person som har sovet i den senga her, bortsett fra meg selv. Så det her er jo egentlig et rom som jeg hadde lyst til å gjøre om til kontor. Men vi kan gå videre, og vi ser da rett inn på stua mi. De to vasene der, det er noen sånne store vaser som er fra Florist, tror jeg, en stund tilbake. Bildet er fra Desenio. Og det vitrineskapet der skal jeg også egentlig kvitte meg med. Det der kjøpte jeg første gangen jeg flyttet ut for 9 år siden. Jeg husker ikke engang hvor jeg kjøpte det. Men det skal egentlig bort, og så skal jeg lage noe helt annet på den veggen her. Men her er jo det stedet dere kanskje ser absolutt mest, og der dere har flest spørsmål. Veldig mye av generelt huset mitt er fra Christoffersen. Gulvet er fra Christoffersen. Jeg vet ikke om dere kan se det, men parketten min her er fra Christoffersen. Tapeten på veggene er fra Christoffersen, og så kommer vi hit. Dere var jo egentlig med og kjøpte det her teppet, og det teppet kjøpte jeg på Bohus. Da tar dere med litt nærmere. Det er helt sinnssykt verdt, det blåser så jæklig. Bordet som dere ser her, det er egentlig noe jeg skal bytte ut, men det er noe dere spør veldig mye om. Det kan gå til når jeg selger det. Det er fra Eikholtz. Samme gjelder det sidebordet der. Begge er fra Eikholtz, og jeg kjøpte de på nett. Også veldig gamle. Det er egentlig veldig lite jeg har byttet ut siden jeg flyttet ut første gang. Og det er jo fordi for det første så er det veldig dyrt å bo helt alene, og det er ikke mulig å bytte ut alt med en gang. Jeg byttet ut sofaen for ikke så lenge siden. Den sofaen her er fra Engelsson. På en måte så elsker jeg den fordi at den er så stor og jeg har plass til så mange. Og den er dyp i setet, så den er veldig digg å sitte i. Men jeg er ikke sånn super fornøyd med sofaen generelt. Hvis dere hører sånn lyd, så er det vifta mi. Det er jo helt sykt mye vind ute. Grunnen til at jeg ikke er sånn 100% fornøyd er fordi at jeg føler at den blir veldig ofte slapp. Jeg må liksom dunke den opp hele tiden. Noe som egentlig er helt greit, men det er så mye puter her at det blir en jobb. Samtidig som jeg har litt problemer med ledda, at den liksom sklir litt fra hverandre. Ja, samme det. Den er i hvert fall fra Engelsson.
På bordet her så har jeg selvfølgelig my book, Funky Gini sin bok og to Chanel-bøker, og så har jeg et lys fra Rituals. De to her fikk jeg av Selina til jul, og de har jeg vært veldig glad i. Og oppi der så har jeg noen strå, som ekstremt mange av dere lurer på hvor jeg er fra, og det klarer jeg faktisk ikke å huske. Jeg er ganske sikker på at de her og de hvite her er fra en interiørbutikk i Skien, men jeg klarer ikke å huske helt hvor. Og de her er fra boklanseringen min. Putene er fra Jotex. De lampene her skal byttes ut. Jeg husker ikke engang hvor jeg har kjøpt dem, men begge de to skal byttes ut. Og det er vel egentlig det. Ja, de putene der er fra Halvor Bakke-kolleksjonen med Bohus. Og så kommer vi til det lille bordet her. Og så et av de mest stilte spørsmålene er hvor de fjerde her er fra. Og jeg tror de også er fra Floris. De fikk jeg faktisk av mamma. Disse Josemite Dark Brown. De her også er vel fra Kristoffersen, men jeg vet ikke helt hvordan merke eller noe. Det lyset her er fra høyre, og det kommer aldri til å bli tomt noen gang. Altså, det er så mye oppi det lyset her, og jeg har virkelig prøvd å bruke det opp. Da tror jeg egentlig at vi har gått gjennom det meste som er i stua mi. Det pleddet her pleier jo egentlig å ligge der. Jeg vet ikke hvorfor det lå der nå. Jeg har sikkert prøvd å rydde litt. Men det pleddet der er fra Kid. Hvis vi går fra stua og rett over her, så kommer vi jo inn på kjøkkenet. Og dere husker kanskje at det er ikke så veldig lenge siden jeg bytta ut både stoler og kjøkkenbord, og det var liksom en sånn long time coming. Jeg har tenkt på det så lenge, men jeg kan bli veldig sånn at jeg bare driter i det til slutt. Hvis jeg tenker på noe veldig lenge, så blir jeg til slutt sånn der, vet du hva? Jeg orker ikke å forholde meg til det. Altså, da bare gir jeg opp alt, men endelig så har jeg fått gjort det. Jeg har også sett at det er egentlig ganske mange av dere som har kjøpt akkurat samme. Altså akkurat samme bord og akkurat samme stoler, og det har jeg fått tilsendt på Instagram. Det er litt rart, men samtidig så er det jo litt artig. Det er jo det man skal. Man skal jo få inspirasjon til å se hvordan kan jeg ha det hjemme. Det som jeg liker så godt med den plassen her nå, er at det er en plass som jeg har lyst til å sitte. Før så hadde ikke jeg lyst til å sitte ved bordet i det hele tatt. Jeg hatet bordet, jeg hatet lampa. Jeg hatet alt som hadde med den plassen her å gjøre, men nå liker jeg den. Sånn her ser det ut nå. Dere ser at jeg ikke har en lampe i taket, fordi at jeg hatet den andre så mye at jeg bare måtte kvitte meg med den. De stolene her er veldig breie, så tenk på det hvis dere kjøper de her. De er fra Ellos. Hvis dere tenker på å kjøpe de her, så er de superstore. Så det bordet her er jo egentlig 2,10 eller noe sånt nå, og så er det plass til 3 på hver side. Du har plass til å liksom sitte med beina oppi der, og du kan kose deg litt. Bordet er jo fra Bohus, det var dere vel med på å kjøpe, om ikke jeg tar helt feil. Det bordet her er faktisk veldig tungt, det er litt sånn treaktig. Jeg er litt usikker på om det er helt tre, men samme det. Den vasen her er også fra Floris. Litt vanskelig å finne ut hva man skal ha oppi der, så enn så lenge så har jeg bare de der falske, støgge blomstene her. Men jeg har ikke noe annet å ha oppi der. De lysestakene som er her, er mye bedre enn de lysestakene som står der borte. Det her er fra Home & Cottage, og de er liksom litt massive og fine. Sånn her ser spisestua mi ut akkurat nå. Dere ser at jeg ikke har noe i det vinduet her. Dere vil kanskje tenke at det er ganske lite ting her i forhold til at jeg faktisk har bodd her i 3,5 år. Men det er fordi at jeg bytta ut ting underveis, og jeg har egentlig ikke vært noe særlig hjemme før det siste året. Jeg vet ikke om dere hører meg, jeg sitter så langt unna. Men jeg har jo egentlig ikke vært noe særlig hjemme før de siste 2 årene, kanskje. Før det så var jeg liksom aldri her, så da gadd jeg ikke å bytte ut noe. Men etter at jeg har begynt å jobbe hjemme, så synes jeg jo selvfølgelig det er gøy å forandre litt miljø. Ok, let's go to the kitchen. Her er da kjøkkenet mitt, og kjøkkenet mitt er også fra systemkjøkken. Så alt av innredning er fra systemkjøkken. Hvitevarene er fra forskjellige plasser. Benkplata mi er en steinplate. Den her kjøpte jeg et sted i Larvik. Potta her er samme som den andre i mindre. Den er også fra Floris. Så sånn her ser egentlig mitt kjøkken ut. Den lampa der også, den skal vekk. Foreløpig så kan jeg ikke fjerne den, for da har jeg liksom ikke lys der eller der, men den skal vekk. Her ser dere jo flisa, og jeg er veldig fornøyd med den. Du ser at den nesten glittrer liksom, når sola treffer. Dette er veldig store flis, det her er liksom én flis, så man skal jo ha litt space hvis man skal bruke den, men veldig fornøyd med den. I min neste video så snakker jeg litt om serviser og sånne ting, men jeg tenker at jeg skal fylle det med noe annet. Her har jeg en smegg smoothie mixer, salt og pepper, salt. Overraskende mange som lurer på hvor de her er fra, og de er fra Bodum. Jeg har til og med tatt logoen fram, så dere skal se. De to er fra Bodum, vannkoker, brødrister, knekkebrøda mine, og det her er kaffemaskinen min, som jeg ikke kan leve uten. Jeg bruker den her 10 ganger om dagen. Den er fra Jura. Genialt, det her er den beste tingen jeg har på kjøkkenet. Her ser dere da en overview av spisestue og kjøkkenområdet mitt.
Jeg ganske fornøyd med kjøkkenet sånn sett, altså det jo en veldig stor plass her. Hele stedet mitt 120 kvadrat, og jeg jo en person som bor her, så jeg har absolutt nok plass. Det noe med det stedet her også som litt sånn spesielt for meg, fordi det her første stedet jeg kjøpte. Jeg kjøpte det alene for 3,5 år siden. Da hadde jeg vært alene i sånn halvt år eller noe sånt nå, og den personen jeg var sammen med da, hadde jeg vært sammen i sånn 7 år. Så det her liksom plassen som jeg kunne uttrykke meg. Og jeg kunne liksom ha min egen safe zone. Men grunnen til at jeg filmer den her videoen nå, en litt sånn oppdatering 3,5 år etterpå, det fordi at jeg vet ikke når jeg kommer til å flytte herfra. Jeg glad i stedet, jeg har stor plass, det ikke det, men hodet mitt vil veldig ofte videre i livet liksom. Men det veldig kjekt for meg og gøy å egentlig ha en video hvor jeg liksom ser hvordan jeg hadde det. Jeg har jo gjort det alle plassene jeg har bodd. Nå har jeg jo vært på YouTube i noen år, og dere har sett der hvor jeg har bodd. Nå skal jeg lage meg en kaffe. Jeg tror også egentlig at vi ferdige med nesten hele første etasje, så jeg skal i et møte nå. Veldig kjapt, og så kan vi ta andre etasje etter det. Jeg kan forresten vise dere her, fordi det veldig mange som lurer på hvor de her fra, de spisebrikkene jeg har, og de her fra Home & Cottage, de også. Veldig kjekt, for du kan bare kaste de i vaskemaskinen, liksom. I forhold til de her som jeg hadde før, som du kan på en måte ikke vaske de etterpå. Men jeg skulle bare si det at de der spisebrikkene fra Home & Cottage. Nå har jeg gjort klart til møte her, og se her. Noen i møte slipper deg inn snart. Så jeg skal sitte her og vente på å bli sluppet inn. Informer om det, så kan vi også høre med kundene, da. Men møtet ferdig, det veldig artig at vi har sånn der Teams-møte, så alle sitter der og bare hallo, hallo, jeg vil si noe. Men jeg tenkte jeg skulle si en ting. I går så gikk jeg til innkjøp av et nytt TV-bord. Det her det jeg har nå, det skal ut. Jeg har kjøpt et TV-bord som 1,80 langt. Det veldig stort, det kommer til å ta hele den plassen her. Jeg kan legge en bilde av det her, og skal selvfølgelig oppdatere dere når det kommer. Så nå det på vei hjem til meg. Nå skal jeg spise litt, og så skal vi gå opp. Så her lunsjen min, og ser dere at jeg har Expand. Jeg har en bitteliten klunk der med peanøttsmør, og jeg har begynt å prøve det her og ta litt peanøttsmør opp i havregrøten min, og det egentlig fordi at jeg vet ikke, jeg må bare teste noe nytt. Jeg vet ikke om jeg elsker eller hater det. Den her var egentlig ganske god, men det smaker jo veldig mye. Jeg har jo også honning og kanel på, og det her faen meg det beste. Det den beste lunsjen jeg kan ha. Are you ready to come with me upstairs? Det her noe som har forandret siden sist. Jeg har jo hengt opp de to bildene her fra Desenio. Det litt enklere å vise dere her. De bildene store, det de 70x90 bildene. Jeg har i hvert fall hengt to stykker her. Altså, de ser jo ikke store ut. Det ofte det her som så vanskelig når man filmer selv. Men dere kan jo se. Når jeg står her, så kan dere jo se hvor store de bildene her generelt. Den trappoppgangen her veldig stor. Og det jo der oppe jeg gjerne skulle ha hatt en kjempestor fin lampe. Men som dere kanskje har skjønt gjennom denne videoen her, så jeg drit dårlig til å finne lamper. Jeg ikke så veldig fan av lamper. Jeg synes det fint med liksom en sånn statement-lampe, men det veldig få lamper jeg egentlig liker, og de lampene som jeg har nå, de gamle. Jeg kan ta dere med inn på første rommet inn til venstre for trappa. Det soverommet mitt. Her ser dere at jeg har støvsugd bare for dere, så når jeg går her nå, så blir det et merke. Det her i hvert fall soverommet mitt. Her kanskje det jeg får mest spørsmål om, den tapeten her. Det her en rosé-gull glittertapet fra Omexco. Det her var egentlig midlertidig nattbord jeg hadde for kjempelenge siden. De skal helt sikkert byttes ut sammen med lampene. Men det her jo nå mitt favoritt sengetøy. Det her Halvor Bakke-sengetøy. De putene her også helt nydelige. Det her putetrekk som ikke skal slite på håret, slite på huden, suge til seg dag- og nattkrem. Har lært meg å like å sove på silke, så det egentlig ikke så veldig mye mer enn det her inne. Den puffen der kjempegammel, og skal også egentlig byttes ut. Jeg har to bilder her, en TV. En Apple TV. Så har jeg en terrasse ut her, så jeg liksom kan lufte puter og dyner. Det egentlig veldig koselig å sitte her. Og jeg sover alltid på den siden her. Det her min side. Så sånn ser det ut. Her har jeg også et skap. Det jo et kleskap, selvfølgelig. Og det egentlig det eneste kleskapet jeg bruker. Skapet kjøpt på Carlsen og Fritzøe, og det gjør jo at jeg kommer over til det rommet der, som jeg ikke gidder å gå inn på en gang til, for det roterommet, altså aka mitt walk-in closet. Jeg har lagt en video på det her som in the works. Elsker de to bildene der forresten. Jeg har byttet alle rammer til sorte rammer, noe jeg veldig fornøyd med. Et av mine favorittrom her.
Og se så tomt det ser ut nå. Jeg har fjernet det som sto i vindueskarmen her, så nå er det ingenting her. Men mitt favorittrom er absolutt badet mitt. Badet er det stedet jeg bruker mest tid på å slappe av på. Eller det her inne jeg på en måte tillater meg selv å slappe av. Derfor har jeg badekaret mitt her. Dette er en sånn stor lysestak som jeg fikk av bestemor, så jeg har ikke hjertet til å kvitte meg med den. Rituals duftlys lukter dritgodt. Herregud, så mye Rituals jeg har kjøpt. Dette er min favorittduft, Green Cadmium. Jeg har den her og nede på gjestebadet. Speilet er jo absolutt det største her. Det har jeg også fått en glassmester til å fikse. Altså han bare skjærer på mål. Den lampa der knuste jeg her for ikke så lenge siden på toppen her. Så knuste jeg hele dritten. Jeg vet ikke hvor jeg får tak i de igjen, men den butikken jeg kjøpte de på har lagt ned. De nye håndklene jeg kjøpte på Jotex har jeg hengt opp. De og de der. Og så må jeg se om jeg skal ha noe i vindueskarmen her. Jeg kan fortelle dere hvor flisene er fra, fordi det er så mange som lurer på hvor flisene på det badet her er fra. Flisene på veggen og flisene på gulvet er fra samme plassen, og de er fra Megaflis. De var egentlig ganske rimelige den gangen jeg kjøpte de. De er jo sånn høyglans, altså de er veldig shiny. Man må være litt forsiktig når man går her, men derfor har jeg også den matta her fra Jonathan Adler, for da kan jeg liksom stå her når jeg føner håret, og når jeg fikser meg, og så videre. Såpedispenseren er fra Lene Bjerre. Jeg har en sånn her håndkrem fra Molton Brown. Den her lukter veldig godt. Jeg har det på begge sider. Så her også, så hvis jeg har gjester, så har de eget. De har eget opplegg her. Det som er litt uvanlig her, er at jeg på en måte har lagt opp til at vi skal være to som bor her. Og jeg var bare en når jeg bygde det her, men ja, ja. Jeg tenker at you never know. Plutselig så er man to. Og så går vi på det mest kjente rommet i huset mitt. Det her er beauty-rommet mitt. På den siden her, det er her jeg jobber. Her er kontoret mitt. Det er her jeg redigerer, det er her jeg filmer, det er her jeg spiller inn, holdt jeg på å si. Her jeg jobber med mail. Alt sammen prøver jeg å gjøre på den siden her. Samme stoler som nede, skriver under der. Det bordet der pleier jeg liksom å sette sånn midt på gulvet her når jeg filmer, fordi at linsa mi på kamera gjør at jeg må sitte litt langt unna, og da får jeg dette som bakgrunnen min. Den her varierer jo litt, men det bordet her er fra, eller hva skal jeg kalle det her, en skjenk? Nei, et, ja, samme det. Den greia her er i samme serie som de nede fra Eichholz. Så når jeg skal selge de nede, så kan jeg selge med egentlig det her også. Men det her er liksom det dere ser når jeg filmer. Når vi går over her, så har jeg Made It på veggen. Jeg har et bilde der fra Desenio med en Chanel lipstick. En svær kiste der, som jeg ikke vet hva jeg skal gjøre noe med, men den skal jeg også egentlig kvitte meg med. Og så har vi den delen av beauty-rommet som dere har sett en milliard ganger. Det er her jeg sitter og sminker meg, og jeg har egentlig nå tenkt å bestille et helt nytt sminkespeil, som er mye større enn det som er der nå, fordi at det lyset her er veldig, veldig, veldig gult. Men sånn ser det ut, og her er det akkurat samme skap som det er inne på soverommet. Og dere vet jo egentlig hva som er inni her. Her har jeg parfymene mine her, to av mine favoritthyller. Her har jeg kamerautstyr, her har jeg litt forskjellige ting, men her er det mye smykker og datamapper, duftlys, litt ekstra ting, og så har jeg poser her nede til når jeg sender giveaways. Inni her så har jeg jo veskene mine nå, altså det her ser jo ikke ut. Veskene ligger liksom stekka opp på hverandre, bare kasta inn her, og det er jo fordi at de skal egentlig inn, hvis vi går bort hit, inn på det rommet her når det blir walk-in closet. Skuffene her inne, alle sammen, er fra IKEA, og så har jeg tatt. Sånn her kan man være litt kreativ, altså den benkeplata her, den er også fra systemkjøkken. Da har jeg gått til noen som tegner et kjøkken, og så har jeg bedt de å lage en benkeplate. Så har jeg på en måte fått alt i ett, og det liker jeg veldig godt. Jeg tror det her er alt for denne house-touren. Hvis det er noe dere lurer på, så må dere selvfølgelig skrive det nede i kommentarfeltet. Men jeg tror jeg har fått med det meste. Jeg vet at den her ikke var like high-tech som den forrige jeg lagde, men for det første så er det storm ute, så jeg skal ikke ut med noen drone nå. Og for det andre så har dere sett det her før. Det her er på en måte bare en ny eller oppdatert house tour. Tusen hjertelig takk for at dere så på alle sammen. Jeg håper dere har en kjempefin dag, og at ikke dere får helt panikk av å sitte så mye hjemme. Kos dere masse, så snakkes vi veldig snart igjen. Ha det!